20-tallet var et tiår som i tillegg til å preges av etterkrigstid, ble preget av stor økonomisk framgang i mange land i verden, og da spesielt i USA, der tiåret ofte kalles «The Roaring Twenties». Den økonomiske blomstringen foregikk likevel ikke overalt. I Tyskland opplevde man en stor nedgang i økonomien som følge av krigsgjelden som var en del av Versailles-traktaten. En typisk 20-tallskarakteristikk er også framveksten blant radikale politiske ideologier som kommunisme og fascisme. Også i Norge så man slike bevegelser, da for eksempel Arbeiderpartiet under denne perioden var et kommunistisk parti og fikk relativt stor oppslutning. Arbeiderpartiet fikk en slik oppslutning, til dels fordi arbeidsledigheten etter krigen hadde steget kraftig. Man åpnet nå øynene for den moderne verden der sosial ulikhet ble stadig mer utbredt. Dette lå som bakgrunn for modernismens gjennombrudd i den europeiske litteraturen. Man forkastet nå framtidsoptimismen til fordel for å beskrive samfunnet slik det faktisk så ut. Nye stilarter som eksperimenterte med både form og språk dukket opp, deriblant fra forfatteren Franz Kafka. Modernismen nådde derimot ikke Norge før 2. verdenskrig. Vi så heller på 20-tallet en videreføring av forrige århundres forfatterskap i form av nyrealismen. Nyrealistene skildret ofte folkegrupper og miljøer som tidligere hadde fått liten oppmerksomhet. Målet med teksten var ofte å formidle en sosial kommentar og peke ut mangler i samfunnet. Rudolf Nilsen var en av de store nyrealistene, og diktet ofte om klassekamp på Oslos østkant. Franz Kafka. Franz Kafka er født 3. juli 1883 i Praha. Han døde 3. juni 1924. Han var en tyskspråklig jødisk forfatter. Kafkas forhold til sin dominerende far var et viktig tema i hans arbeid. I 1923 flyttet han til Berlin i håpet om å distansere seg fra familiens innflytelse, og konsentrere seg om å skrive. Hans etterlatte verk er regnet som noen av de mest innflytelsesrike i vestlig litteratur. Det var først etter sin død at hans tekster ble publisert, og dermed gjorde han berømt. Kafkas skrivemåte er en distinkt måte. Tekstene er ofte surrealistiske og i grenseland mellom virkelighet og fantasi. Utdrag fra Foran loven. Foran loven står en dørvokter. Til denne dørvokteren kommer en mann fra landet og ber om å få komme inn i loven. Men dørvokteren sier at han i øyeblikket ikke kan tillate ham det. Mannen tenker seg om, og spør så om det betyr at han kan få komme inn senere. Det er mulig, sier dørvokteren, men ikke nå. Siden døren til loven står åpen som alltid, og dørvokteren går til side, bøyer mannen seg for å se gjennom porten inn i det indre. Da dørvokteren oppdager det, ler han og sier, «Hvis det frister deg så, kan du jo forsøke å gå inn på tross av mitt forbud. Men merk deg, jeg er mektig, og jeg er bare den laveste dørvokteren. Foran sal efter sal står nye dørvoktere, den ene mektigere enn den andre. Bare syn av den tredje tåler ikke engang jeg. Slike vanskeligheter hadde ikke mann fra landet ventet. Loven skal jo være tilgjengelig for enhver og til alle tider, tenker han. Foran lovens motiv og tema er uklart og opp til egen tolkning. 20-tallet var en tid for mye vekst i byene. I lys av det kan vi tenke på teksten som en skildring av samfunnet og hvordan det har endret seg ved bylivet og urbanisering. Mannen i fortellingen tenker at loven skal være tilgjengelig for alle og enhver til alle tider. Noe den burde, men likevel slipper ikke dørvakten han inn til loven. Derfor er det ikke urimelig å tolke teksten på en måte der loven er forståelse overfor det nye samfunnet som vokser frem i byene. Men det er noe som står i veien for den som ønsker å forstå. Hva det er usikkert. Det kan være angst eller utestengelse av andre, for å få nevne noen eksempler. På slutten sier også dørvakten til mannen, «Denne inngangen har ene og alene vært bestemt for deg, som kanskje kan bety at forståelsen for samfunnet var ment for han hele tiden, men han tok ikke sjansen til å forstå den. Og den var kun ment for han, fordi alle streber med en annen port», er altså andre sider av bylivet, urbanisering, integrering. Man kan også tolke teksten i lys av prosessen. Boka der utdraget er hentet fra. Josef K. er hovedperson og blir fengslet uten å vite hvorfor. Og han vil finne ut hvorfor, men han når aldri mål. Dermed kan teksten omhandle K. sin søken etter rettferdighet, men han blir ikke sluppet inn, og derfor klarer han ikke å oppklare arrestasjonen, noe han heller ikke klarer i prosessen. Foran loven kan derfor ses på som et sammendrag av prosessen, der Josef K. er mannen som ikke slipper inn. Leseren kan ved hjelp av den teksten forstå hvordan Josef K. kunne ha oppklart sin arrestasjon,
Noe som han som sagt ikke gjorde i boka. Det er jo ingen klar løsning på hva foran loven betyr, eller hva teksten vil tilsi. Men det må bli opp til hver enkelt å finne ut hva som er korrekt. Jeg skal nå ta for meg noen virkemidler fra Franz Kafkas romanutdrag. Selve oppbygningen i denne teksten er ikke veldig ulikt et eventyr, hvor du først blir presentert for personene, og deretter går handlingen sin gang til den til slutt når sitt toppunkt. Men til tross for denne egentlig veldig enkle historien, som handler da om en mann som ønsker å komme seg inn i loven, men som blir nektet av en dørvakt å komme inn. Til tross for denne enkle historien, så er det egentlig noe mystisk og uforklarlig som ligger i grunnlaget her. Den dreier seg om menneske og vanskelige spørsmål. Og alt dette skaper et kontrastfylt bilde av teksten, da. En enkel og realistisk skrivemåte, men et komplisert og typisk modernistisk innhold. Men virkemidlene han bruker, da, det er jo, for det første så blir jo historien fortalt kronologisk. Det er ingen hopp tilbake i tiden, mens alle hendelsene de kommer etter hverandre. Det er også veldig lang tidsperiode i denne teksten. Tidsspent, så spenner historien seg over en rimelig lang tid, flere år. Fordi hovedpersonen, mannen, han sitter og venter foran døra i flere år. Helt til han blir gammel og til slutt dør. For det andre er spenningsoppbygningen med vendepunktet tradisjonelt bygd opp. Spenningskurven til historien har en rimelig flat krumming hele veien. Men på slutten, når man skal spørre det siste spørsmålet, bygges spenningen opp. Og denne når da også sitt toppunkt, samtidig som dørvakten avslører at porten bare er for han, noe som blir vendepunktet. Teksten blir for det meste fortalt gjennom replikker. Rudolf Nilsen er født 28.2.1901 i Kristiania. Han døde 23.4.1929 i Paris. Han debuterte i 1925 med en diktsamling på Stengrunn, og rakk kun å utgi denne og På gjensyn før han døde 28 år gammel. Han var en norsk dikter, kjent for arbeiderklassediktningen og skildringer fra livet på Oslos østkant. Mange av hans dikt er preget av 20-tallets klassekamp, og han anses som Norges viktigste arbeiderdikter. Utdrag fra Storbynatt. Jeg går og drømmer i den lange gate, på bunnen av den milevide by. Så langt jeg øyner løper denne flate, som skinner med en glans lik valset bly. I skjæret fra de høye buelamper, for det er natt, og det er lyst og godt, her nede på de asfalterte dybder. For lengst er dagen og dens mørke gått. Storbynatt er et dikt som skildrer byen og hvordan den oppleves. Motivet og temaet i teksten ser vi omhandler det fremvoksende bylivet og hvordan det oppfattes. I diktet skildres byen som milevid og dyp. Det skrives også lyset skinner som valset bly og et monotont sus høres i byen. Disse beskrivelsene skildrer ikke byen som et fantastisk sted å være, men heller et tungt og mørkt sted. Dermed skulle man tro at Nilsen stiller seg negativ til denne utviklingen. Det er ikke tilfellet. I diktet skriver han nemlig at det er lyst og godt nede ved de asfalterte dybder. Og han skriver òg, varm av lykke går jeg her og kjenner. I dette dyp har jeg mitt hjem, min rot, for allting her er skapt av menneskehender. Diktet stiller seg altså ikke fremmed til byen, og ser den ikke så merkelig som mange modernistiske tekster, men har en positiv vinkling på byen. Diktet er tradisjonelt oppbygd, og det gjør slik at den får en ro over seg, noe som de modernistiske tekstene ikke har.
Typisk for dem er jo tankestrøm, irregulær oppbygging og skildring av det indre. Det at storbynatt ikke deler dette, gjør slik at man føler seg mer tilfreds i diktet, og dermed i byen. Derfor blir det bypositivt dikt. Nilsen var også kommunist, noe som ikke gjør det så usedvanlig at han ville stille seg positiv til livet i byen og forandringen den byr på. Ja, nå skal jeg ta for meg noen virkemidler fra diktet Storbynatt. Diktet har en tradisjonell oppbygning med strofer og verselinjer. Tegn på dette er rim og rytme og selve strofeoppbygningen. Strofene er veldig like hverandre. Vi finner enderim i hver strofe, så følger et mønster som går som A, B, A, B i de fire første verselinjene. Mens i de siste fire verselinjene rimer bare den andre og den fjerde verselinjen. Så selve mønstret for hele strofen blir da A, B, A, B, C, D, E, C. Hver strofe består av 8 verselinjer, og det er 4 strofer. Det klareste virkemidlet som Rudolf Nilsen bruker, kommer fram i den første strofen, hvor han skriver: «For det er natt, og det er lyst og godt her nede på de asfalterte dybder, for lengst er dagen og den smørker godt.» Han skriver altså at at det er lyst om natten, mens det er mørkt om dagen. Det han sikter til her er jo modernifiseringen av byene på denne tida, ved lyktestolper og reklamer og liv. Dette var jo teknologiske framskritt som ble vanlig på denne tiden, da. Diktet er også bygd opp i en kronologisk rekkefølge. Franz Kafka blir internasjonalt ansett som modernismens far. Men Rudolf Nilsen er i Norge kjent som en arbeiderforkjemper fra 1920-tallets klassekamp. Budskapet kommer veldig tydelig frem i diktet Storbynatt, i motsetning til romanutdraget Foran låven. Storbynatt handler om den voksne byen som er utformet av arbeiderne selv. Dette skaper håp, og han peker på enkelte samfunnsproblemer som fattigdom og kriminalitet i byen. Noe som arbeiderne ville kunne rydde opp i dersom de skulle komme til makten. Foran låven derimot tar for seg menneskets tilpasning til samfunnet, i motsetning til samfunnets tilpasning til menneskene, og hvordan virkeligheten og samfunnet er ubegriplig, fremmed og meningsløst. Innholdet i Storbynatt er typisk for en nyrealistisk tekst, ettersom den har fokus på samfunnet og samfunnets utvikling, og samtidig er full av håp. Men Foran låven setter i kontrast mennesket i sentrum, men er full av håpløshet. Typisk for et dikt er at budskapet er litt utklart og filosofisk, men i en roman er det mer tydelig og beskrevet. Men slik er det ikke i dette tilfellet. Storbynatt er en typisk nyrealistisk tekst som følger tradisjonelle oppbygninger for dikt, slik som Martin har sagt, med faste rytmer og fast enderim. Noe som vinner veldig om malen til et kampdikt, noe som Rudolf Nilsen er svært kjent for å skrive. Franz Kafka byter med den tradisjonelle grammatikken og har setninger som er avsnitt lange. Dette skaper en veldig kaotisk stemning i romanen, og er et virkemidler som modernister senere har brukt og videreutviklet. Martin Tranmæl
var en sentral arbeiderpartipolitiker på 1920-tallet, samtidig som han var skribent og redaktør for tidsskrifter som Ny Tid og Sosialdemokraten. Jeg skal nå ta for meg i hvilken grad Tranmer ble påvirket politisk i de årene han var i USA på tidlig 1900-tallet. Som sagt var Tranmæl en revolusjonær arbeiderforkjemper gjennom 20-tallet, og brukte mye av tiden sin til å kjempe for arbeidernes rettigheter. Han kom fra en bondefamilie i Melhus i Trondheim, og var fra tidlig av politisk involvert i og med at faren hans var engasjert i politikken. Som tenåring gikk han inn i maleryrket, og derfra vokste engasjementet for politikk og arbeiderbevegelse. I tiden før 1920 skrev han mye til tidsskriften Ny Tid, og mange av de er brev som ble sendt fra hans Amerika-reiser. 1899-1900 reiste Martin til Amerika. Hans brødre hadde allerede etablert seg i Wisconsin, og så det ble hans første reisemål for å kunne lære språket. Det første han opplevde var forberedelser til det kommende presidentvalget og gruvestreiker i Pennsylvania. I denne sammenheng skriver han brev tilbake til Norge, der han tok for seg hvordan arbeiderne ble behandlet av bedriftseierne, som ofte var ganske dårlig, og hvordan ingen gjør noe med dette. Han oppfordrer arbeiderne til å ta skjeen i egen hånd og stå imot aristokratene og kapitalistene. Noe som senere går igjen i hans politikk her i Norge. Etter å ha lært seg språket, dro Tranmæl videre vestover, der han til slutt endte opp i Oakland og videre derfra San Francisco. Her kom han i direkte kontakt med en arbeiderstreik, og fikk derfra mer kontakt med de amerikanske sosialister. Nå skriver han også tilbake til Norge, der hovedbudskapet er at å være politisk fri ikke er nok, men industrielt og økonomisk fri også. Og dette kan sosialismen fikse. Like etter meldte han seg inn i The Brotherhood of Painters, og via den kom han i kontakt med to fagbevegelser som ville basere seg på sosialistiske prinsipper. Men mye fikk han ikke gjort før han valgte å reise hjem igjen til Norge for et lite opphold. Etter oppholdet derimot dro Tranmæl til USA mer oppmerksom på omgivelsene rundt, noe som reflekteres i brevene han sendte tilbake til Norge. Det første brev som ble sendt tilbake var om en liten lausjente som ble sendt til USA av fattigvesenet, siden hun tydeligvis hadde slektninger her. Tranmæl syntes dette var ubarmhjertig. Dette viser hvordan han hadde tenkt å forholde seg til reisen ved å legge merke til slike detaljer. Denne gangen var reisene mer preget av den politiske kampen i arbeiderne førte i byene, i motsetning da til arbeidsoppholdet han hadde tidligere. Denne gangen reiste han mye rundt for å delta på sosialistiske møter rundt omkring i hele landet. Han kom nærmere arbeiderstreiker og snakket med mange aktive sosialister og deltakere i arbeiderbevegelsen, slik som Daniel De Leon, leder for en sosialistisk arbeiderbevegelse. I et brev hjem skriver han at nå er sosialismens revolusjon den økonomiske utvikling påfører oss det. Hans siste opphold i USA var i Chicago. Der hadde arbeiderne samlet seg og dannet en fagbevegelse over deres egne interesser. Han skrev i et brev hvordan organisasjonen var meget moderne og er den mest klarlinjede samlingen på det økonomiske området. Tranmæl ble ikke aktiv i arbeiderbevegelsen på de årene han var i USA. Det var han nemlig fra før. Men det hadde en påvirkning på hvordan han tenkte at man måtte organisere arbeiderne på å oppnå et klasseløst samfunn. I USA hadde de kommet lenger på vei enn i Norge og Europa i arbeidersamling. Og det ser vi at brevene hans reflekterer i en oppfordring til å organisere og kjempe for rettigheter og makt i Norge. Det er nærmere holdningen til hvordan dette skulle endres, som endrer seg hos Tranmæl. Tranmæls politikk kjenner vi som revolusjonær,
Og den holdningen til politikk ser vi vanligvis i Amerika ved for eksempel streik på den tiden. Vi kjenner Tranmæl som en autoritær politiker, og ifra brevene han sendte hjem virker det som om det var basisen for hvordan amerikanerne gikk frem for å fremme sin politikk. Tøffe streiker og møter som engasjerte folk, noe som ikke var like utbredt i Europa. Vi kan derfor trekke en konklusjon ved at Tranmæls holdninger til politikken ble endret i løpet av amerikareisene, og på den måten endret hvordan han førte politikken sin i Norge på 20-tallet. Lev Trotskij. Lev Trotskij ble født 7. november 1879 i en jødisk familie, og døde 21. august 1940. Han var revolusjonær og marxist. Han var en kjent politiker med stor innflytelse i Sovjetunionen, og ble grunnlegger og leder av Den røde armé. Etter Lenins død så hadde han i en opposisjon mot Josef Stalin, der Trotskij tapte, og ble utvist fra Sovjetunionen. Han ble til slutt drept i Mexico av en sovjetisk agent. Jeg skal ta for meg hvordan eksilårene som Trotskij fikk påvirket at han ble en innflytelsesrik politiker i Sovjetunionen. I 1896 ble han for første gang interessert i marxismen på skolen, men han fikk ikke noen flere tanker om dette før han ble fengslet i 1898. I fengselet så møtte han andre revolusjonærer. Det var her han hørte først om Lenin, og gradvis ble marxist. Han var i fengsel i 2 år før han ble dømt til 4 år eksil i Sibir, der han giftet seg. Frem til dette punktet så hadde Trotskij brukt sitt eget navn, Levn Brodstein. Etter hvert så bestemte Trotskij for å rømme fra Sibir, og reiste til London. Når han rømte fra Sibir, tok han navnet Trotskij fra en av fangevokterne. I London så slo han seg sammen med Vladimir Lenin, der de jobbet med avisen til det russiske sosialdemokratiske partiet. Det var det som startet sammenknytningen mellom Lenin og Trotskij. I 1905 bestemte han seg for å reise tilbake til Russland. Der ble han deltaker av flere væpnede opprør. Til dette så ble han dømt til livsvarig eksil i 1907, da han klarte å rømme på nytt til London. Fram til den russiske revolusjonen så fornyet Trotskij seg rundt i verden. Fram til den russiske revolusjonen så forflyttet Trotskij seg rundt i verden, og gjorde så store motstand som han kunne ved hjelp av den sosialdemokratiske avisen som ble smuglet inn i Russland. Når den russiske revolusjonen kastet tsaren, så vendte Trotskij seg tilbake til Russland for å støtte revolusjonen og bolsjevikene. Som man ser på Trotskij, så er han en revolusjonær bolsjevik med store tanker om hvordan Sovjetunionen skulle styres. Han har blitt mye påvirket av Lenins tanker om marxismen i dagene han var i eksil. Mao Zedong var formann i Folkerepublikken Kina fra 1949 til 1959. Men han hadde stor politisk makt i en mye større periode. Han ledet det kinesiske kommunistpartiet fra 1935 og helt til sin død. Mao er en kontroversiell figur som er fremstilt både som et politisk geni, som gjorde mye for kinesisk handel og fremheving av kinesisk kultur. Men samtidig er han et folkemyrdende monster som har 40-70 millioner liv på samvittigheten sin. Han er også kjent for La blomstrene blomstre-kampanjen, som var en kampanje som gikk ut på å la det kinesiske folk komme med alternative syn og kritikk på styremåten. Senere ble disse som hadde ytret kritikk straffet som politiske motstandere av partiet. Mao ble født 25. desember 1893 av en velhavende og måtelig bonde i provinsen Yuan, der hvor familiegården hadde gått i arv gjennom generasjoner. Mao ble utdannet til han ble 10 år gammel, og 4 år senere ble han tvangsgiftet. Men dette giftermålet godtok Mao aldri. I 1918 ble han utdannet videre til å bli lærer, og flyttet mot Beijing for å bli bibliotekar. Kina hadde et keiserdømme gjennom mange hundre år. Det siste keiserdømmet ble kalt Qing-dynastiet. Det varte fra 1644, da de tok makten fra Ming-dynastiet. Kina var et meget stolt land som hadde en storhetstid under 1700-tallet, hvor de europeiske kolonier ønsket å forhandle med dem. Men gjennom 1800-tallet mistet de makten sin til utlendinger, spesielt til Japan. Dette førte til at
Qing-dynastiet ble oppløst i 1912 sammen med dårlige kår for folk flest. 7 år etter Qing-dynastiets fall opplever Mao 4. mai-bevegelsen. 4. mai-bevegelsen er også kjent som anti-utlendingsbevegelsen og gjør et oppgjør mot Versailles-traktaten, der hvor Kina mister både Taiwan og Korea til Japan. Samtidig er det her begynnelsen av den kinesiske nasjonalismen starter. Det var nå de kinesiske innbyggerne sto sammen til tross for klasseskille. Og folk begynner å se på kommunismen som en mulig måte å drive ut utenlandske makter fra landet. I alt var det 3000 studenter i Beijing som demonstrerte i gaten under 4. mai-bevegelsen, men det var også ekkor i andre områder i Kina. Selve 4. mai-bevegelsen startet i Peking universitet, der hvor Mao jobbet som bibliotekar, og mange av hans kolleger og venner var grunnleggere av denne bevegelsen. Som blant annet Hu Qi, som kjempet for en pragmatisk evolusjon av samfunnet. Og Li Dazhao, som er 5 år eldre enn Mao, men egentlig utdannet i Japan, men ble utvist da han skrev en oppgave om hvordan Japan prøver å kontrollere Kinas politikk. Under denne 4. mai-bevegelsen jobbet han i Beijing som sjefbibliotekar på Peking universitet, sammen med Mao. Li Dazhao var svært inspirert av Pyotr Kropotkin, som var far av anarkismen. Li Dazhao sto derfor for en anarkokommunisme, som er en form for sosialistisk anarkisme. Chen Duxiu var sammen med Li Dazhao under 4. mai-bevegelsen, og de grunnet sammen et tidsskrift som ble kalt for ukentlig kritikk. Chen Duxiu hadde flere forelesninger for Mao på Peking universitetet, og Chen Duxiu var den første formannen i det kinesiske kommunistiske partiet. Det som er litt morsomt med Mao er at du kan anta hvor inspirasjonen hans kommer fra. Som for eksempel tvangsekteskapen kan ha gitt Mao politisk engasjement. 4. mai-bevegelsen for eksempel kan ha gitt Mao nasjonalfølelsen til Kina. Hu Qi, som var tilhenger av pragmatisk evolusjon, kan ha fått Mao til å bli tilhenger av pragmatiske løsninger som det store spranget og la blomstene blomstre kampanjen. Mens Li Dazhao og Chen Duxiu har fått Mao til å gå for en sosialistisk og kommunistisk sti. Chiang Kai-shek ble født i 1887 i et landlig Kina, som da var kjent som Qing-dynastiet, siste kinesiske keiserlige dynasti. Senere skulle han ta del i revolusjonen som styrtet dette keiserriket, og bli presidenten av Republikken Kina før han ble sendt i eksil til Taiwan. Han var en viktig politisk figur for foreningen av Kina etter revolusjonen, og hadde stor påvirkning på hvordan landet ser ut i dag. Men hva under oppveksten påvirket Chiang og førte til hans politiske syn? En viktig karakter i Changs liv var hans mor. Da han tidlig i barndommen mistet faren sin, var det hun som måtte oppdra han, og politikken hans har fått tydelig preg av hennes ideologier og religiøsitet. Moren til Chiang var en hengiven tilhenger av konfusianismen, en kinesisk religion mange også tolker som en filosofi og en fungerende statsideologi. Viktige stikkord i konfusianismen er orden og hierarki. De yngre skal respektere de eldre, kvinner skal respektere menn, og alle skal respektere keiseren, så fremt keiseren styrer på en rettskaffen måte. Denne måten å tenke på har over 2000 år gamle røtter i Kina, og er i stor grad forbundet med tradisjon. Ettersom Chiang Kai-shek vokste opp i et hjem og samfunn der dette var normen, var det helt naturlig for han å følge denne tankegangen videre i livet.
Da Zhang ikke var mer enn 8 år gammel, foregikk den første kinesisk-japanske krig, da keiserriket Japan vant overlegent og overtok Koreahalvøya fra Kina. Dette var ett av flere tegn på at Qing-dynastiet hadde påbegynt sitt fall, og Zhang innså snart at han ønsket å kjempe for Kina i kampen om å forhindre dets nedfall, da flere stormakter som Storbritannia og Russland allerede hadde sikte på det stadig svakere keiserdømmet. Allerede i den unge alderen av 15 år hadde han begynt å dyrke en nasjonalistisk ideologi og klippet hårfletten sin som protest til det nåværende keiserdømmet. Manchuene som styrte hadde alle slike hårfletter, og klippet den av var en sterk symbolsk handling selv skolen til Zhang prøvde å forhindre i frykt for represalier fra staten dersom flere elever begynte med dette. Men Zhang var ikke alene i sitt misstøye med disse manchuene. De var en minoritetsgruppe i landet, og mange opplevde det som galt at nettopp de skulle styre, spesielt ettersom man så omkringliggende nasjoner innføre moderniseringsreformer, mens Kina hang stadig lenger bak i teknologiens og industrialiseringens vei. Store deler av folket, Zhang inkludert, ville rett og slett ikke se sitt eget land, denne gang stolte nasjonen de selv var del av, forfalle som konsekvens av et for konservativt styre. Akkurat dette var en stor del av hans politikk. Stadig hevdet Zhang at hans handlinger var for Kina og dets folk sitt beste, selv om mange hevder at han i de senere år som president handlet mer for sitt eget beste. Til tross for at han klippet av denne manchuriske hårfløten, var han som skolegutt i liten grad politisk bevisst, og visste nok ikke helt enda nøyaktig hva han stod for. Dette fant han først ut av da han begynte på Militærakademiet. Han møtte der likesinnede, og fikk i samlag med dem modnet sitt politiske syn fra en ung gutt sitt ønske om å redde Kina fra japanere, til en ideologi og politikk han selv ønsket å føre overfor hele kinesiske folk. Før han begynte på akademiet hadde han ikke lagt seg store tanker om opprør eller revolusjon, men under deres påvirkning tok han del i planleggingen og revolusjonen som hadde som mål å styrte Qing-dynastiet. Det var altså mange faktorer som gikk til med å påvirke Zhang under hans unge år. Han ble kjent med tradisjonelle kinesiske sedvaner fra moren sin, som førte til hans konservative tankegang mange år senere. Den nasjonalistiske politikken han førte var et produkt av Qing-dynastiets svakhet ved århundreskiftet til 1900-tallet, og fremmedmaktenes trussel om å ta kinesiske territorier. Alt dette i kombinasjon med en vekst av lignende ideologier i landet utgjorde til slutt Chiang Kai-shek da han i voksen alder nådde maktposisjoner i partiet som hadde styrtet Qing-dynastiet. Ja, da skal jeg fortelle litt om Mustafa Kemal Atatürk, om hva som knytter han til 20-tallet og hva som formet han som person. Mustafa Kemal ble født i 1881 i Selanik i dagens Hellas, den gang en del av det osmanske riket, og han døde den 10. november 1938 i Istanbul. Han ble bare 57 år gammel som følge av skrumplever, som er en leversykdom. Kort sagt så var han en tyrkisk offiser og politiker som var med på å slå britene i to slag på Gallipoli-halvøya i Tyrkia under Første verdenskrig. Han var også grunnleggeren av den tyrkiske republikk og ble også Tyrkias aller første president. I 1934 fikk han navnet Atatürk av nasjonalforsamlingen, og det navnet betyr Tyrkias far. Så er det første spørsmålet, hva som knytter Mustafa Kemal Atatürk til 20-tallet. Da det osmanske riket falt i 1922-1923, var det Atatürk som var en av hovedgrunnene til at dette skjedde. Etter at Første verdenskrig var over, lagde han en tyrkisk nasjonalistisk bevegelse i byen Ankara, som i dag er hovedstaden i Tyrkia. Under denne nasjonale bevegelsen fikk han Sevrefreden, som var en fredsavtale mellom det osmanske riket og de allierte, til å vende seg til Tyrkias fordel. I 1922 avsatte han sultanen i det osmanske riket. Sultanen er en muslimsk titel på en islamsk leder. Deretter ble han president i 1923, og samtidig Tyrkias aller første president. Men hva var det som formet Mustafa Kemal Atatürk til å gjøre disse endringene, til å få en slik makt og til å tenke annerledes enn alle andre? Måten han tenkte annerledes på var å oppløse kalifatet når han kom til makten, det vil si at han oppløste det muslimske styresettet. Siden Mustafa Kemal Atatürk var muslimsk selv, var dette noe som ingen andre muslimer kunne se for seg. Han tenkte som vestlige, sekulære land, og gjorde også Tyrkia om til et sekulært land.
Men hvorfor han tenkte slik, stammer fra barndommen hans. Hans far var tolloffiser og tømmerhandler, og hadde vært løytnant i den tyrkiske-russiske krigen i 1877-78. Ved sønnens fødsel skal han ha hengt et sverd over sønnens vugge for å indikere en fremtidig militær karriere. Han insisterte på at sønnen skulle få en moderne, sekulær utdanning, og ikke en religiøs, som hans mor fra en bondefamilie ønsket. Men faren døde tidlig, og Mustafa fikk ikke gå på skolen som faren ønsket. Etter hvert ble Mustafa flyttet til morens søster, hvor han endelig fikk gå på skole. Denne skolen var sekulær og formet ideene til Mustafa om en religionsfri stat. Men Mustafa ble inspirert, han ble også inspirert av venner som han fikk på skolen. Disse vennene var elever på krigsskoler, såkalte kadetter, og dette inspirerte Mustafa til å søke seg inn på en skole som ga forberedelser til en militær karriere, noe han også fikk under Første verdenskrig. Som ungdom var også Mustafa en veldig intelligent type. Han scoret bra på både eksamener og studier. Dette at han var så smart gjorde at han kunne trekke konklusjoner som andre ikke hadde tenkt på før. I studietiden for eksempel satt han sammen med noen venner og diskuterte forskjellige former for maktmisbruk. Som følge av disse diskusjonene begynte han å mene at makt ikke har noe med religion å gjøre, og at militæret bør holde seg utenfor politiske posisjoner. Som en konklusjon, så det som formet Atatürk til å bli den store lederen på 20-tallet, var det at han først og fremst hadde en far som sto for sterke verdier når det kom til utdannelse, og dette med at Atatürk selv klarte å tenke annerledes enn alle andre, det at han var en intelligent type. Han ble også veldig påvirket av personene han kom i kontakt med på skolen sin, både vennene sine, kadettene, men også lærerne selv. Yeah.